Golfrunden på Overhalla presenteres av Overhalla betongbygg, Overhalla-gruppen, Trøndelag Kraft. Vi gir hele Trøndelag kraft. Nå har vi vært i Overhalla og spilt, men nå er vi innom å besøke deg, Arne Tove, på Overhalla betongbygg. Ja. Kan du fortelle oss litt om den perla som ligger oppe i Overhalla her? Ja, nei, det her, her er jo mye her da, og blant annet bedriften her, og jeg er jo veldig stolt av. Jeg startet jo her, jeg vokste opp rett bort på gården her, og når jeg startet her for 35 år siden, så var jeg sesongbedrift der som drev på med belegningsstein og kantstein og helle og sånt. Og nå så har vi bygd opp en bedrift her som med over 200 ansatte. Og vi har jo, vi driver jo da etter betongelement da, som vi setter opp til hus til alle slags type bygg. Fiskeindustrien, landbruk, proffbygg. Vi skal blant annet sette opp fasaden til regjeringskvartalet neste år. Så det er vi veldig stolt av da, ja. Men i tillegg, så når jeg ser ut her, så er det mer enn en flott næringspark. Du har noe spesielt utom parkeringsplassen her. Ja. Nei, det var jo sånn at vi måtte jo ordne opp så at det ser litt bra ut når folk kommer hit da. For vi ser jo at når folk kommer fra Trondheim hit, så skal de ha så god følelse at de prater om bedrifter helt til de kommer til Trondheim. Og da fant vi ut at vi må lage til oss en golfbane her. Så her har vi en trehjuls golfbane. To par tre, og så et par fire. Så den startet her, og så går nedover til dit nedpå, og så oppover mot der jeg bor. Jeg bor rett bort på den, og så tilbake skit. Ganske krevende, og så er det ikke enkelt når det er så mye biler som er parkert. Så da må man være ekstra forsiktig, så blir det dyrt. Det er fint. Vi skal teste den banen, men kan jo også nevne litt om den turneringen som den bruker å, der den banen her er involvert i. Ja. Nei, vi har jo en turnering som heter Overhalla Open. Og vi er jo sponsor både i Namsos og i Overhalla på banen her som vi nettopp har spilt. Og da har vi Overhalla Open de siste uka i juni, og da startet vi i Namsos. Spartet og spallet netto-spill der. Og så stokket vi om laga og spallet også netto i Overhalla. Og så kommer vi hit og spallet finalen, og da er en cut her da, så at, det kommer man litt på hvor mange lag som blir med i forhold til hvor jeg ligger hen da. Men da er det brutto her, og da er det fullt med folk rundt grinnene her, og ja, hvert år er det 50-60 stykker som er med, og 100 tilskuere. Så det må gjerne folk melde seg på. Men da tror jeg vi skal gå ned og teste ut. Ja, vi må ned og prøve. Det må vi. Se om vi får til å bulke i biler av det. Her er fabrikklokalet til Overhalla betongbygg. Her er en av to fabrikker, en i Overhalla og så er vi en i Verdalen. Og her produserer vi element ja, til hus rundt hele landet. Og vi produserer ca. 250 tonn her per dag da. Så en stor produksjon. Og vi er laget til bygg fra Finnmarka helt nedover til Østlandet og Vestlandet. Mellom jobben og hjem. Vi tar med seg golfkøen på fra jobben og så hjem og motsatt.
Nei, da skal vi spalle trehjulsbanen her oppe i Årøyla på Årøy Betongbygg. Da kommer en Kevin og en Håkon gående her. Startet vi med første hullet som en dogleg høyre. Par fire. 125 meter. Det er vanskelig nok der, så det er smalt. Så vi får se. Ja. Så det blir spennende. Håkon kan begynne på, han som kanskje er litt kjent her da. Jeg må jo da si når jeg står på 10 her, at det utslaget her har jeg aldri sett maken til før. Der 20 biler i spill på første slaget, så her er det. Det var mer nerver enn det bruker å være. Men vi skal ikke så langt her nå. Nei, vi er bort på her. Ja, det har vært greit, ja. Du får ikke meg til å gå noe nærmere stenen, nei. Feiging. 94 meter, faktisk. 94 meter. Ja. Hinder, mye, mye biler. Og skal ikke komme... Men bunkeren er bort? Nei, bunkeren er rett bort på her. Ja. Ja, og så skal du ikke inn på åkeren. Vi kan spille på veien. Ja, ja. Okay. Og hele fabrikkarealet er spillbart. Ja, alt på fabrikkarealet er spillbart. Men jeg, det kan bli asfaltslag. Ja. Ja, jeg føler at det er veldig viktig her og ikke ut høyre. Ja, det kan jeg si. Det hender vi har sånn 120 meter rull på asfalt. Ja. Eller livsfarlig, sier du hva? 150 meter. Ja, nei, du får prøve. Sjelden jeg har vært så nervøs for et slag på 90 meter. Her kjenner jeg faktisk hjertepumpaen. Altså. Skal ikke skjenkes ut høyre her nå. Ja. Jeg trekker den med meg venstre. Det har vært ok her, ja. Og første gangen i mitt liv har jeg vært lettet når jeg truffet åkeren. Nei, men du må tåre litt mer enn dere. Så han, vet du, hjemmebane. Ai. Hæ? Enkelt, ja. Enkelt. Det er hjemmesprett og hjemmebane. Ja. Ja, du får ikke mye mer hjemmebane enn det her. Nei, det her er hjemmebane. Jeg tar råkerne også, jeg greier. Ja. Jeg synes det var sånn det leil. Potetkassi. Hvordan er det å bygge opp, sikkert artig å bygge opp noe, men når det er heimplassen, det er heimstedet, og bidrar sånn som du gjør til lokalsamfunnet, noe spesielt? Ja, det vekker jo litt ekstra følelser da. Det er jo klart at det er artig å få etter hjem da. Ja. Ja. Og jeg er jo sånn at jeg vil jo ha alt skikkelig. Så det ser du her, og det skal være bra. Ja. Ja. Og det gjelder det samme i fabrikken og sånn. Og vi ble jo årets limbedrift for 2 år siden, blant annet. Det kan du bare bli hvis du er best i Norge. Ja. Ja. Og det ble vi. Så vi prøver å gjøre alt skikkelig. Ja. Ja. Og det vises. Ja, ja. Det er ganske bra. Det vises på innspillet også. Ja. Gjør det skikkelig. Ja. Du fant ut i åkeren og vaser du. Nei, ja. Det har vært greit, ja. Her så har vi muligheten. Har muligheten, det er mulig. Da. Det er ikke noe sånn at du har lagt inn og at du er sikker på at den har sånn ball som treffer hølet uansett nå. Det går bra. Det går an å kjøpe seg til suksess. God linje.
Yes. Ja, ja. Ja, ja. Nei, men vi fikk noen par da. Det en god par. Ja. Nei, det ble autobahn sikkert andre veien inn. Ja, treffe asfalten. Ja, berga. På veien. Da er en igjen i hvert fall. Ja, den blir bra. Litt kort på det vårt. Litt kort, men han er nå nesten. Ja. Ja, nei, men i hvert fall du ser det. Ja. Og vink på, prøv å skjøt. Ja, her er du på Spagolf i Valentina. Kommer fra skolen, du. Ja, ja, det er bra. Må følge meg. Litt. Ja. Ja, det er nærmere. Ja. Litt til. Ja. Ja, men jeg er tida til å lete senere. Nå skal vi ta siste året. Oi. Jeg tror... Det er nesten lenger unna. Oi, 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 oi. Da må jeg prøve. Da vet du hva du skal gjøre. Ja, jeg må treffe deg nå. Det er ikke faen! Nå er jeg på meg! Jeg prøver etterpå det du valgte. Åh, prøv å vente. Åh! Ja, nærmere enn det vi var. Ja, nærmere enn oss, ja. Flink på deg. Ja, bra. Åh, ja, nei. En plassering her, da. Rett oppå her. Skal vi se. Det er noe ganske bent ut. Ja. Sikkert det er noe fordel. Ditt! Åh! Tabba du! Jeg filmer det. Fork. Det der er noe langt fra det verste golfslaget du har rammet på film. Ja. Ja, det har vært børlig. Ja. Da har vi en forhånd da. Ja, og en spar. Ja, det var en bra avslutning. Det var en fantastisk avslutning. Ja. Da vil jeg avslutte med takk for en fantastisk opplevelse. Overholdet først, og så den flotte trehjulsbanen. Det er noen attraksjoner dere har å vise frem. Ja, det var artig å komme hit da. Så fikk vi prøve det. Og så sist var vi på Namsos, to flotte golfbaner, med, er det langt imellom banene? Ja, en 25 kilometer.
Vi er ganske nært, i hvert fall ikke mer enn en halvtimes kjøring, så at vi kan utnytte banen ganske fort imellom. Og det brukes mye runder av de ulike medlemmene på hverandre sine baner gjennom hele sesongen. Det er populært at vi er to så forskjellige baner, så nært. Og så er det også veldig greit å komme, hvis de kommer utenfra, så er det veldig greit å kjøre mye om banene for å ta 18 hull. Da. Det er veldig enkelt. Og så er det så to forskjellige baner, så du får en fin opplevelse. Jeg har aldri spilt banene før, før jeg kom hit nå. Forrige uke prøvde i Namsos, nå Overhalla og din flotte fabrikkbane her. Og jeg kan på det sterkeste anbefale at det er verdt å ta turen til Namsos av andre årsaker også. Men hvis du vil spille golf, så har du to flotte baner å spille på. Og ønsker Arnt Ove og Håkon tusen hjertelig takk for at dere var med oss og viste dere de flotte banene. Og så gleder vi oss til neste uke. Da er det Stjørdal vi skal besøke. Når jeg ser utover her nå, så det slår det meg at hullet er tapt i hvert fall. Du ligger på grien, jeg ligger i vannet. Ja. Så det, men sånn er golf? Ja, det er det. Det vannet her, nedi her så er det flere tusen baller, tror jeg. Golfrunden på Overhalla presenteres av Overhalla Betongbygg, Overhalla-gruppen, Trøndelag Kraft. Vi gir hele Trøndelag Kraft.